få sukkerdøy og du skal få lade. Det er en helt alldeles nydelig start på helgen her i Mérida. Vi har tatt turen opp til Embalse, det er Proserpina. Det er en 2000 år gammel romerske dam. Så den demningen som fremdeles holder vattnet, den har gjort det i over 2000 år nå. Det var dette vattnet her som endte opp i akvadukten i parken foran huset vår i Los Milagros-akvadukten. Der er blå himmel og behagelige temperatur, og egentlig, det er bare helt nydelig. Det har vært en litt kald vinter her i Mérida. Vi har ikke vært så veldig glad for det, men se så fint og grønt og mye blomster det er. Nå er vi i hvert fall glade igjen, om vi kan si det sånn. Nei, vi får håpe at det ikke blir en for varme sommer. De to-tre siste somrene har faktisk vært det. De har vært alt for varme. Vi har til og med vært nødt for å flykte opp i høyden til fjellbyen Guadalupe på grunn av for høy varme. Men i dag er det ca. 27 grader. Det er ikke noe særlig varmt egentlig til å være mer i dag det, men på denne tiden av året er det en helt akseptabel og veldig behagelig temperatur. Og så er det så flott her. Snart kommer vel badegjesten også, tenker jeg. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng i deg gulrot opp meg.